tenkte å vise hvordan man planter tomatplanter. Da trenger man en stor potte eller en bøtte. Hvis det er en bøtte, så må, må du lage hull i bunnen, og den må være minst 10 liter. Og så trenger du en tomatplante. Den trenger ikke å være like stor som denne tomatplanta. Halve størrelsen er fint. Jeg pleier alltid å gi tomatplantene et lite bad, eller alt jeg planter, et lite bad før jeg planter det. Så bare tar man ut planta av potta. Da har jeg litt jord i bunnen av potta. Så setter man den oppi. Og så fjerner man de nederste grenene. De grenene som kommer under jorda, tar man bort. Så er det bare å fylle opp med jord opp til cirka hit. Og da lager den røtter opp langs hele stammen. Og den skal holdes jevnt fuktig, tomatplanta. Det gjør ikke noe om den tørker litt i overflaten, men bortsett fra det så skal den helst ikke tørke. Da blir ikke tomaten så gode.